ganger når jeg lager video, så er det ikke alltid ting går som skal. Noen ganger så begynner jeg å snuble veldig ordene, eller så glemmer jeg helt hva jeg skulle si, eller så husker jeg ikke ordet på norsk, eller så mister jeg helt peiling på hva jeg driver med. Så dere ser jo alltid den ferdigklippte versjonen hvor alle bloopers eller tabber blir klippet ut. Så da tenkte jeg å vise dere noen av tabbene som ikke skjer når jeg lager videoer. Hei, dere folkens, faktisk. Fokus nå. Det er så litt ark. Nei, det er klart ikke. Der! So, the moment we have all been waiting for. Hei, folkens. Hvordan går det med dere? Nei. I dag skal vi vise dere hvordan dere stiller inn et speilreflekskamera. Så jeg spurte dere om noen spørsmål. Nei, innlegg på søndag. Da ba jeg dere med søndag. Faen da. I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it up, shake it up. That's my heart and fuck your mind. Hei, folkens! I dag skal jeg forklare sånn. Sånn, nå er det fordi fokus. Skriver den filmen nå, altså. Filmer den nå? Ja. Men det var hvertfall... Da håper jeg at du syntes det var gøy å se alle tabbene, eller bloopers, eller hva man skal kalle det. Håper du fikk deg en god latter, og husk å legge igjen en tommel opp, en kommentar, og abonner mer på kanalen min her på YouTube. Og så må du sjekke ut bloggen min, stina.blogget.no. Så ses jeg neste onsdag. Ha det bra!